Det nekka som jeg må tåse om I morgen. Det støyres leie som god og I sånne år hever fyrirskipa fyrir sånne møgn I høyt. Det hyre og eldstar. Ikke en formever og et støyre. Altså, nå skjøt de altså fauten og heimamsjønene, og er misjonshusen omkring landet. Jeg spyr nå til det finnes noen pastor. Ha? Vi tar ikke pastor. Vi tar forskvinno. Forskvinno? Forskvinno hever man og gjør en felai. Og en formever, det formever en felai. Det felai det der, va? Vil ikke svære, venstre fram her. Jeg sier, og I Bibelen øyde det altså en hyre, og han skal være øynarkono med vår. Så sier jeg bare, Bibelen altså skøyta det da. Jeg sier faktisk ikke skøyta av Bibelen. De halda seg kunne gjøre bare sitt egna. Og vreka Bibelen, og ta I Bibelen tala pura grått. Hon talar pura grått om mye ting. Og fyrir at du måtte just tro. Hette en sånn framsøgn om en medvår traje biskopsembete. Biskopsembete til det samme som en hyre. Det den hakste og en stedbunnar møgnhøyd. Og til så løyes, og I god til fyrirskipa støyringen av sin møgnhøyd, til at hver møgnhøyd ser skal være sjålstyrande. Hon skal skipast. Da skriva Paulus til Titusar. Han lät han være etter av Kretøy for at han skulle få rattle tar loter som vant av oi og hver møgnhøyd. Innsetta eldstar. Så leser vi, tar skulle alle være menn. Tar skulle være øynarkonor menn, og tarra konor skulle være så og så. Tarra konor. Så det kan ikke være konor som hverst eldstar, edla hyre. Det legger man ikke et pett I det. Det leier man I for halvtrus og fjersåren søgjene, og nå kommer halvtrusen til dømes. Men langt og ta begynner man å teka øyna og øyna kvinner inn I støyre. Men snakker ikke vissa menn her ta, jeg snakker vi tvær eldre menn ut av tofton og I forsunnen. Tar hvis du avvis ned, at det åtte bare være menn. Jeg tar stendig skriva, så du tar. Allikevel kunne man ikke halte det som stendig skriva. Og I hese ramsen I her, og fyrir at Timotheus troi, og de fleste tingene fleksibel, eller du kan døme om deg, men du kan ikke døme om en medver kona, eller om en medver medver, eller om det en kona. Det kan du ikke døme om, vurdere om. Det sørst du. Det varst du. Og en biskopur ta må være avlastande. Ja, hesten tar det til at øyne mer avlastande enn en annan. Men han skal være avlastande. Biskopurin. Ekta meveren ikke øynar ekta konu. Han skal være gifter vi øynar konu. Og halda seg til henne. Han skal være en mever som helder seg til øynar konu. Ikke en som skifter. Og fer fra øynar til en æra. Men røymer hon fra honom. Og fer ser en annan. Så kan han få seg en æra. Så han leiser av henne. Så får hon driva hår med honom. Orvætjen, ja, en orvætjen, ja, nok så. Hesten sin til mør. Drøveligur, jo, det han. Av gauen abbore, given til gestabludnis, hesten var sin til blodjar i nesten her. Skikkar av fralæra, til at du var ånden utan hesten. Ikke given til voin, åndens lovare, ikke gradjur, hesten slå for 20 år siden, han er ikke slina kan søgjane. Ikke gradjur at skitten vinner ikke til nesten atler utan øyn. Men tålen med ujur. Det ganske ånden, tar atler avtålner. Ikke at det klandersvatte. Ikke adjendar samur. Øyn som stjøtnar vel sunn egna huset. Hevande sunne bøtene I undergivne vi atler samasemme. Så du all tingen utan øyt. Kunne viast. Det kan ikke viast om du er mevor. Skal du være øynar kon og mevor, så det givet at du er mevor.
Sars du, hette det som god til vi giver okkon. Og i sunnen året. Og om eldstar òsne, det stendt nekkum til òsne, og det er luknande. Men det stendt òsne, og om deknar, deknar er kyrkju, eller samkommun tænarar. Og Paulus skriver òsne til Timotheus her, til Titus her, om disse sånne ting. Titus, kapitel 8, vers 5, det var det som siterer i Johanne, byrja jeg siterer. For hesa grund lette til etter av Kretøy, at du skuldest sette ui rettelig at har loter som vant ui, og innsette eldstar. Og det eldstar da, det er det som de kallar støyre. Ja, vi har støyre. Nu har vi ikke en formann, nu har vi en forsk kvinno, og så kan Guds år slett ikke dømme det, nei, det er utenfor Guds år. Du så en menighet? Det vet jeg ikke. Det vil jeg slett ikke være menighet. Innsette eldstar i kvarjons steg, og jeg har fyrirskipat her. Paulus var vojare, og han lät Titus være etter av Kreta, og tar det færre fra bygd til bygd der, og stående menigheter, folk var blitt frelst. Så sier han, innsette eldstar, om nekka veri avlastande, ekta mævurin til øynar i ekta kone. Øysni en eldste skal være en øynar kone mævur, som vi sier, eller ekta mævurin til øynar. Øynar i mot til tvær. Det merker ikke det at han ikke vil gifte for. Men det merker det at han gifte nu for ærefer, så var det ikke han som rymte fra sin kone, eller sveikana, eller drøy hår. Hon stakk av fra honom. Så kan han være gifte for ærefer. Han kan være gifte for trefer. Og han er stadigvæk en øynar kone med vår. Og han hever ikke trutjar, han hever øyna. Hverja? Henne som han hever nu. Hvis han hever nekra. Om nekra vil avlastande, ekta mævren ikke øynar i ekta kono, hevande trofaste bøten, ikke akkard for auriskeskap eller avstyrlig. Så sier han, tog en biskopur må være avlastande. Han sier først eldstar, så sier han en biskopur. Til en biskoperen er ein av dem eldstu. Tar eldstu lukkast ta brøya fjölden som skal standa rundt biskopen. Biskoperen stendig biskopur. Men det egentlig det kallar det formøver. Til andre går hyre eller biskopur ur bibelene. Det at man snakkar om formann og støyre, til man versligur. Man versligur. Man styrer det som et annet tallfella. Man råknar det som et tallfella. Og man råknar seg ikke under gode. Og først å snakka visse falskene, så det egentlig til at vi ikke menighet, vi bare en grøyn av kyrkjene. Vi vil ikke være sjálfstøvo, vi en pastor av kyrkjene. Ja, hva det så? Hva det for en kyrkja? Og hvor hadde jo kyrkjene? Det sveika profeteren Frøriksson, som får glatt vekk djevis under pavan i Rom. Der skal du bæra suttja. Han råknar seg som parst av katolske skotjene. Så det det. Så det glad for at det ikke en parst av tekkon. Så har vi ikke kan annan gjøre. Og det har vi slett ikke. Jeg vet det god til vi gives ut år ved en mening. Og til dere grunnlag, og henne fylltja vidt. Henne fylltja vidt, manje. Du at en biskoper må være avlastande. Som omskjønner med vår gods. Han omskjønner med vår. Han hever omskjøn, han skal hitje ivda og støyra døy. Fylltja vi, og skipa fire, og så videre. Ja, men det den hakste. Det som Bibelen kallar
hera, varst du i Efesus og i Efesus stendet om hirar. Ikke formen, hirar. Du leser omgastane og i Bibelen formavur. Og du leser så omgastane. Ja, Guds ord løyve tog i omgastane. At kvinner skulle styra. Omgastane. Og her som du sørst til å hente, her ferdig ut i fannaskap. Og så sier det til han, det er slett ikke ferdig enn. Ja, det har bare haft øyne til at tvær, og det har bare prøvd det av i 25 år. Men det enda da vi! Det gjør det. Tid letja ikke ui Guds år. Så det for glatt vekk at de bare bruker, ja, her er nutt kyrkjane giv vi et nutt ut, det kallas nutt sattmalen. Det bruker vi. Men først King James ville vi ikke sutja, han har reist vi. Apostel vår Herre Jesus Krist, som Jesus Kristus sjálfur valgte, a skriva 2/3 av søgne Nutja testamentet, skriver her i 4 Timotheus 2, fra 12, fra 11. La kvinnorna være kvirre vi atlar i undergivne, men jeg løyv ikke kvinno at fralæra. Han løyvde ikke kvinno at læra en gang. Etle at tilrena mynduløyka iver mannen. Paulus visste til at kvinna hever ikke mynduløyka iver mannen. Først i gamla testamentet og eldre nudja. Etle, og tidstund heva da, så hun tilranta. Hun har rant seg da. Hun har ranta tilsun. Hun har kratta seg da. Etle, hvis menn seta kvinna og styra, så er det der ahabar! Estarøy og Misjausus nok livron er et ahab-pakk. Ta var god til det då. Det skulle kallas til omvendinger. Det kan blinto, drumpa, asen, adler samler. Men jeg lov ikke kvinno av fralæra. Det er vers og i Bibelen sa der. Og du skøyter av det. Ja, så skøyter jeg til det. Jeg har omgå respekt for det. Etla tilrena myndelag i mannen, men av er kvirret. Det at Adam var først myndavur og søyan Eva. Og så sier han, og Adam var ikke tøypavur. Tøypavur merker lokkavur, nesadrien, snuttur. Adam var ikke tøypavur, men kvinnan, verande tøypa, var i misgjerne. Der er hun nemmar i at lokka. Det er særst du, hvis du tror på Bibelen, trykk hva til Bibelen, ja, hva skulle du annars prætika? Hvis du tid ikke trykk på Bibelen, hva skal du trykk hva til prætika? Jeg trykk visst til hva prætika. Det kjører et år fra det kun. Jeg vil kjøre et år fra nøkron som ikke har respekt for det året. Ikke kjørt. Gjør så vel. Så er det bare evig glad for at det ikke gjensk kjøttekon. Til sånn at jeg ble ta i begynnelse til å miste ting. Altså, sånn at her er at måste du vite, annakvart du god giver kan Nødja testamentet litt. Og i Nødja testamentet er det 2 kapitlar som god og i søgnon år hever givet til å vidgjera hvordan møyen i høyden skal stjøtnast. God valde Paulus, han skriver i det, og god og savnet det sammen han og kort, hatt av brev, hatt det uiblåst, og så stendet det her, og det er ikke bare en setning, det er en høylig kapittel, og hver fer, eller høylig kapitler, og hver fer Guds ord hos om ting, eldster og pastorer, eller hirar eller biskopar, så er det øynar kono med avur. Ekta med avur, ikke øynar ekta kono. Øynar ekta kono. Ja.
Och så att det är pura grått. Du varsta. Och tar du spyrste seg mennene. Altså, varst skjæv at øynar kunne med stender han skal øynar kunne med så fyrsa det etter. Og vente seg fra det, og genga vekk. Da vil ikke snakka, vet du. Og så spyr man, altså, er det møgn, og det er det fel da? Jo, ikke. Misjonshusen i Färjen skulle sluta fra Nesvik. Simpelt den, vi tar spruk for Nesvik. Vi kjip bakken her. Tover hire, og vi 5-6 menn her i Eldstar, og så er vi den kjølsturende møgn i høyt. Det er det som baptistene har gjort. Hikka etter baptista møgn i høyt i Färjen, hvordan vel kjipa er det her, hvordan solidar, hvordan vel grunta er, der fuk ikke, der rokkast ikke. Der standa bare her. Nek fastar enn hva tøymamskjønner, etter munn metan og hos er. Det tog jeg tar fra utgangspunkten grunnleggjande vilja djeva gods åri gator. Jeg skal slett si at jeg gjerra det. Men i høymamskjønner vil man ikke en gang, man legger skjuta. Det er okkara. Misjonshuset. Det er okkara, mannhøyd, okkara. Er det ikke gods? Er limur i Jesu Kristus mann høyt. Det er jeg. Og jeg gjev meg under han. Han mot høyt. Ikke bispor. Og så slett all døyles ikke på haven. Og helt ikke Nesvik. Eller Slesvik. Eller nek annet svass og gass. Reiva gass. Ikke slukt. Jeg gjev meg under Guds år. Det som god i sin nåre sier, det er galdande. Det er sannløgjen. Det er det som god sier om tingene. Og han har rett. Han har rett. Og det er det som jeg stander vi, det er det som jeg sier rett, det er det som jeg prater ikke, ikke annet. Jeg hukte etter jeg tror jeg har video i fyrre kvalitet som det var en kanal i YouTube som het The Gospel Truth. Gospel Truth, og godt navn, så fann jeg video her. Så sier jeg, was Adam the first man? Var Adam første maver? Det var han. Det stender enda vi en definitivare utsøgn, og i 4:15-45. Og så Adam, og så første maver Adam, var gjør en livande sal. Du varst, det stender her. Så jeg trøste jo at her, og forstande bøynavn til at han ville sette i spurning. Han ville sette det i spurning om Adam var nu første maver. Nå, han ville gifta menningarlærerne vi skapan, akkurat som Arne Abrahamsen gøt og gjer, at det er helvedesbatten her. Og han ville gifta til, og for øyna til, og så til kunde rora saman og sinja kumba jalala. Jeg skriver så, Guds ord sier, av 2:2, og 4:15-45, at Adam var den første maver. Og pluss til, jeg sier du til at det var en menning som gikk fyrir seg inntil Adam og Eva kom her, og ta byrja i sivilisasjon, ta byrja i mann, hvis du rønner saman tvinna til, så for det første er det satanisk likt alt sammen. God skapa i Adam og Eva. Jesus sier det en tøy, Matteus 19. Her var det ikke lyse at han i fyrstene skapte til mann og kvinne. Og i byrjanene. Det vil si satte det hvor vær også i byrjanene. Satte det hvor vær i byrjanene. Så her vær ikke millioner av åren i middelen, det er 8 det vei. Det var 6 dager, for jeg satte det hvor skulle kunne være i byrjanene. Og det var det. Satte det hvor vær i byrjanene. Ja. Og så jeg fikk bare fullt av atmosfæren om at her, nei, du er ikke lyst etter, om tar her var et poeng her, du burde lyst etter, jeg lyst etter 3 sekund, og jeg sa og i egen av den mannen som sa du har snakket av, at tar vi å spotta her.
Så ikke det i egen av falskje. Og da jeg så hørte tøvnaleg og forstod det, og hukte etter høyten av jeg visste, at det her heter satansk falsklærer. Da skriver jeg just nu. Vittløyende dævlar. Som setter spørning ved Guds år. Jesus sjálfur sværa jeg, skriva stendur, og så var det nok. Og tid som at det ikke prate går, hvis det ikke tryggva og standa oi, skriva stendur, så kunne det halta munn og pakka saman, kunne man velja hver megin til standa. Jeg har lengst siden valgt hver megin jeg standa. Jeg standa ikke bare ved Guds år, jeg standa ved det rette Guds året. Først King James. Skøyne meg ved rest, og skål litt til helvetes. Gjør så vel.